Ben nasıl inleyeceğim? Yok. Oh, I looked at the goat. På vei til jobb. Guro er faktisk ferdig på jobb. Noen er ferdig når andre begynner. Sånn er det bare. Som du sier. I kveld er det livesending. For å feire 900 abonnenter. Jeg har fortsatt ikke kommet over det, altså. Nei, så er vi jo på 904. Ja. Herregud, det er jo bare 96 igjen. Ja. Til 1000. Det går fort, og det er gøy, og det er spennende, og vi bare, sånn er vi. Dere vet at jeg liker sånne mobilspillting. Og for det første så vil jeg takke Kine fordi hun kom med forslaget. For det andre så vil jeg kjefte på Kine for at hun kom med forslaget. Hun sendte meg en melding om at det var et spill som het Panda Pop, som jeg burde prøve. Og alt med panda er jo jeg bare, yes, I'm game, liksom. Men nå har jeg jo blitt helt hekta. Åh, herregud, og jeg trengte ikke et spill til å bli hekta på, Kine. Hvordan spill er det, ja? Det er sånn der, sånn at du skal liksom skyte sånn, du står i bånd, ikke sant? Og så jeg husker ikke hva det spillet som mamma... Det er sånn bubble... Ja, det er noe av sånn bubble-greier. Mm. At du skal liksom treffe, og så skal du ta bort det. Ja. Jeg tror jeg får reklame av det på det pyramide-kabalspillet som jeg spiller. Ja, ok. Jeg tror det kommer reklame av det hele tiden. Ja, og tingen er at det er et veldig morsomt spill igjen, for at jeg synes det er kjempegøy. Men poenget er da at du står som en pandamamma da, og kaster disse ballene. Og så noen av de boblene som du skal sprekke, jeg har en liten panda-baby i seg. For du skal liksom befri panda-babyene. Problemet mitt er når ikke jeg klarer det der level-spillet liksom, så setter da mamma panda og alle de pandaungene jeg har redda, de setter seg ned på liksom på bakken, og så hylgriner de. Og det er ikke morsomt å se på. Det er liksom sånn, en ting er at jeg ikke klarte brettet, men så skal jeg ha den der grininga dømmes i tillegg, som jeg blir helt sånn der, nei, stakkars pandaungene, jeg fikk ikke redda dem. Det er jo følelsesmessig tortur. Ja, så jeg bare, Kine, nei, nei. Jeg kjøpte speil til å henge over døra på Scheidar. Det kostet 150 kroner. Skal vi se. Nå blir det litt sånn sur, men ok. Så nå kan vi... Aha! Oi, sånn. Da forventer jeg. Outfit of the day, things! Liker det. Jeg har gjort om litt på kjøkkenet i dag. Vi har fått inn en kommode som vi nå skal bruke som å ha matvarer og sånn i. Og så har vi satt opp, jeg har satt opp hylla igjen. Så vi har alle kokebøkene våre der. Og så er det da kjøleskap og fryseren der. Jeg synes det blir veldig fint, og så skal vi da ha i hjørnet her. Nå har jeg tømt det skapet, for det skal vi kvitte oss med. Og så skal vi ha da spisebordet helt inne i det hjørnet der. Og forhåpentligvis åpner det opp stua litt. Så Pia vet ingenting om det her. Hun tror ikke jeg fant kommode i dag. Så det blir veldig spennende å se hva hun sier. Jeg skal snart dra og hente henne. Hun er ferdig om 10 minutter, så hurry, jeg får fort meg å gåre. Skrivelig. Ja, ikke sant? Hvorfor filmer du meg? Men har du
har du kjøpt kommoden likevel da? Ja. Jeg skulle bare ikke si noe til deg. Det ser jo ikke ut her, men det er vel fordi at jeg har gjort ordnet kjøkkenet. Hvor er det du har kjøpt sammen da? På Bohus. Jeg har klart å skru den ene øverste skuffen der. Jeg har gjort et eller annet gærent, så den går ikke ordentlig igjen. Men det driter jeg i, for jeg har slitet i rumpa av meg da. Ja, det er ikke nødvendig å liksom skulle begynne å skru den på nytt da. Nå blir det veldig mye bilder og sånn her, men vi får bare gjøre det. Neida, så ja, hva snakker vi om? Jeg husker ikke, nå ble det veldig... Ja, nå ble jeg litt sånn... Vi har seriøst de beste uttrykka i videoene for tida. Hvertfall Guro. Det her var jo det beste vi smakte på, men det var fordi jeg var veldig heldig med hvor jeg satt på pause. Det finnes egentlig ikke noen unnskyldning engang, men under livesendingen i sted så ble jeg og Guro spurt om norske YouTuber vi så på, og vi glemte helt å nevne Kine. Så jeg fant ut at det må vi nevne da i vloggen, fordi at det er forferdelig at vi glemte det, men vi er alltid litt sånn nervøse under livesendingen og sånn, men... Sorry, Kine, vi mente absolutt ikke å glemme deg, men så ja, vi ser på Kine også, selvfølgelig. Etter en liten bommert fra oss i går, så glemte vi å hilse til Amalie og Charlene i vloggen i går. Hello. Så vi hilser i dag. Hello, har du satt deg på telefonen min? Nei, den er her. Fordi jeg har noen vi må hilse til, jeg også. Ja. Skal vi se. Vi skal hilse til Marie. Hei, Marie. Hello, Marie. Og så tok jeg bildet av et eller annet i sted. Jeg klarer å gjøre. Skal vi se. Vi skal hilse til Helle Adriane. Hei! Hello. Jeg vet at du også så på livesendingen vår i dag. Yes, thank you. Skal vi se. Herregud, kvisa vi syns. Ja. Jeg må se det. Og så skal vi hilse til Viola. Hei, Viola. Skal vi se. Jeg tror det var de jeg har tatt bilder av i hvert fall. Jeg må bare si det at pappahjertet har lagt ut nytt blogginnlegg i dag. Jeg tror det at datteren deres, som er yngste ungen deres, har begynt i barnehagen, eller om hun har vært på sånn besøksdag i barnehagen eller noe sånt. Ja, ja. Så han la ut om blogginnlegget på Facebook. Og så har han jo da det han har skrevet over blogginnlegget. Det var så så du det. Nei. Nei, det var så utrolig bra skrevet, så jeg må bare nevne det, så jeg skal lese det for dere. Men dere må gå inn og lese bloggen til pappahjertet. Men han har skrevet da, akkurat nå sitter jeg på en bitteliten stol ved et bittelite bord og ser en bitteliten jente bli stor. Og jeg synes det var så utrolig bra. Ja, det var fint. Og jeg bare, Vi sier altså natta. Så ut som jeg hadde tatt sånn der Snapchat-filter. Ja. Jeg skal tidlig opp i morgen. Pia skal ikke fullt så tidlig opp, men... Men fortsatt tidlig opp. Jeg må tidlig opp for bestefar. Stiran skal være her 9:30, men han kommer til å være her 9:00. Ja. Så tusen takk for i dag. Tusen takk for en kjempefin livesending. Forresten, jeg sitter og skriver blogginnlegget om dagen vi hadde med Grim og Thea, så den kommer ut i løpet av de neste dagene en eller annen gang. Yes. Så tusen takk for at dere så på. Vi ses i morgen. Ha en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Mwah!